Ja, og første oppgave baserer seg som alltid på at deltakerne har tatt med seg en ting i en gitt kategori som du har bestemt, Atle. Det har jeg, og alle disse tingene legges da i en pott som dagens vinner tar med seg hjem til... Odel. Og... Nei. Ja da. Og dagens oppgave er å ta med noe du har, men ikke skjønner en dritt av. Oppgaven er jo forstått, da, i og med at jeg allerede har det med, vil jeg tro. Da tror jeg vi begynner med deg, jeg, Egil. Ja. Du er først. Hva er det du har med som ikke skjønner en dritt av? Dette her, det skjønner jeg ikke en dritt av, for det er... Det ser ut som en sokk. Ja. Men så stopper den før den kommer til det som man trenger å... Altså til en ankelsokk. Jeg holdt på å ta med det samme. Det er helt meningsløst. Ankelsokk, ja. Det er ankelsokk, ja. Ja, for det er da en sokk som på en måte... Det er en sokk som er for liten. Den er for liten, ja. Den passer ikke. Og så er den også en sokk som da prøver å late som... at man ikke har på sokker ned i skoene. Det skal se ut som man går med føttene nakne ned i skoene. Det er jo ekkelt. Ja, kjempeenkelt. Ja, bra løst. Linn? Ja, da er det rett og slett en slags underlig ting som er til å plassere i vinflaska hvis du ikke drikker den opp. Det har aldri skjedd. Nei, det har ikke det, nei. Altså, en vinflaske, det er som å spytte en tørst mann i munnen, så vil du... Ja, men du... Nei, kjempegjort, takk. Ja, nei, men altså, en vinflaske, den klarer vi. Du, jeg tar jo ikke sånn å drikke en tredjedel på mandag, en tredjedel på onsdag, og avslutte flasken på fredag. Det skjer ikke. Så denne skjønner jeg ikke hvorfor jeg har. Nei, hvorfor du har den, eller hvorfor den finnes. Bra, ja. Oppgaven er løst. Jenny? Ja. Jeg har med noe jeg ikke skjønner en dritt av, som jeg fant i garasjen. Ja. Ja. Du vet ikke hva det er? Nei, jeg har ikke peiling. Jeg har ikke peiling. Det er ikke nakkestøtt. Og jeg lurer på... Nei, og fordi kanskje det er en typ nakkestøtt hvor man kan titte gjennom for å prate til sjåføren, som Linn sikkert ville hatt med seg i alle taxi. Så hun kunne sitte og jatta. Ja. Grillløkka! Grillløkka, kjenner du noen på grillløkka, eller? Hvor den går, jeg vet ikke. Hvor er du fra, har du bodd her i livet? Hvor er du fra, Bøler? Hvor er det blitt alle blotterne på sånn at... Først, det er jo det som å høre, Linn. Det er det som å høre, det. Det er ikke parodi, det er en etterligning. Men jeg ser hva det er. Ser du hva det er? Hva er det? Ingen andre som ser hva det er. Nei, jeg tror jeg kanskje vet hva det er. Ja. Jeg tipper det er noe som hører til et barnesete. Jeg kan svare hvor den skal være. Det er til beina, ja. Det er til beina, ja. Beina, så de kan hvile, kidsa kan hvile beina på noe. Er det det? Ja. Tusen takk, Olli. Jeg skjønner en dritt av det, men ikke du. Hvem er det som har så god plass i baksetet at de har plass til puff? Vi er sliten. Vet du hva, dette fortjener ikke barna. Nei, det gjør det ikke. Altså, i forhold til hvor plagsomme barna er, de fortjener jo ikke fotstøtte. For å sitte bak og klage med beina høyt. For du har ikke fått noe klage på at, for jeg har blitt beina. Nei, de har jo så korte beina at de står rett ut uansett. Ja. Erik, yes. Hva har du med deg? Ja, men er bibelen min? Det er bibelen din? Ja, det er egen bibel. Til Erik står det i den. Den fikk jeg rundt konfirmasjonstider. Og jeg har jo... når jeg ikke skjønner ting, så pleier jeg å prøve å lære meg det. Oi, ja. Jeg prøver å liksom utfordre meg selv på hvordan det funker, det greiene her. Og denne har jeg... Nå er ikke jeg noe... Jeg er ikke noe teolog. Nei. Og jeg synder innimellom. Det tror jeg ganske på. Ganske ofte, faktisk. Ja. Men jeg har prøvd å lese litt inn. Og dette er en av de... her er det mye jeg ikke skjønner. Det er mye ljug her. Ja. Og det kan godt hende at i de andre skriftene, i de andre religionene, der er det også mye rør. Ja. Men dette er den jeg har, da. Trond, hva har du med? Ja, jeg har med... Du har med en uglelampe til. To uglelamper. Ja. Helvete. De skjønner jeg. Du prøver desperat å bli kvitt dem. Ja. Men er det sånn at de formerer seg eksponensielt? At de fordobler seg for hver? Jeg vet ikke hva de gjør i løpet av natta, men de står her i hvert fall. Ja, hva blir poenget? Ja, Erik, du får få et poeng da. Jeg vet ikke helt hvorfor heller. Så bare ble jeg sånn. Men du fikk i hvert fall poeng. Ja. Linn, to poeng til deg. Du skal få tre for den, for jeg skjønte ikke en dritt av den, Jenny. Det var jo
oppgaven. Ja, derfor fikk du 3 poeng. Ja. Skal være fornøyd med 3. Egil får 4 poeng. Ja. Og det vil si at uglene stikker av med 5 poeng. Det skjønner jeg ikke mulig å slå den marerittet som går her. Okay. Det en klokkeregn. Dagens første 5 poenger til Trond Manders.